Britten har hengt godt med egentlig hele tiden, men det selvfølgelig Brian Nilsen som klart foran på poeng. Det har han altså foran med 3 poeng efter 4 runder. Hadde 4. runde uavgjort. Han har en tendens når han har misset den høgen at i oppfølgningen praktisk taget slå en backhand. Men han har kommet undan med det her. Og når det gjenstår bare 1 runde, så tror jeg nok at Carl Gaffney må vinne på knockout. Skal han klare å vinne over godeste Super Brian? For på mitt dommerskjema så står det 50 poeng til Brian Nilsen og 46 til Carl Gaffney. Vet ikke om jeg helt i tråd med dommerne, men for meg så har det sett slik ut. Tror det ikke så langt unna heller. Så mine priser fra foregående runde der. I hvert fall det tilfellet at Brian Nilsen bommet med sin høyre, som så har vært tilfellet ved flere anledninger i matchen, har hatt en tendens til å bomme med denne høyre siden. Dette er også inne i den brittiske ringhørnen. Det Trevor Callaghan så der og sa noe annet i forrige rundpausen, for faktisk med hastigheten så ser Callaghan og Paddy Byrne påminner om hverandre en del. Det er möjligt att jag bluddrade i förra rompausen, då ber jag om ursäkt för det. En gång i sista ronden och han har öppnat bra. Klagar han till Schmücker. Det är lika mycket du som åstadkommer den där situationen, Brian. Vänster jabb tillhör inte.